Hei, hei folkens, og god onsdag. I dag skal jeg svare på et spørsmål fra en dame som spør meg om en ting på Facebook-siden min på melding. Hun spør om følgende. Hun sliter med energi til å dra på trening, selv om hun spiser bra, spiser sunt, og hun lurer på hvordan hun kan få mer energi og mer lyst til å dra på trening. Det jeg har observert med meg selv det siste året, det er rett og slett at hvor mye energi jeg har til trening, det kommer hovedsakelig av hvordan jeg spiser, hvor mye jeg sover, og hva som foregår oppi her, mellom de her to. Fordi hvis jeg stresser veldig med å, si til meg selv at jeg må dra på trening, og jeg burde gjort det, jeg burde gjort så og så mye, jeg burde trene så og så hardt, så på en måte oppstår det en presset situasjon i hodet mitt som gjør at jeg på en måte blir nesten redd for å dra på trening fordi jeg er redd for å skuffe meg selv, for å yte mindre enn jeg føler at jeg burde, og så videre. Og det blir en sånn negativ greie rundt det å komme seg på trening. Man har så høye forventninger at fallhøyden blir veldig stor. Og den fella tror jeg ganske mange går i, spesielt de som har trent en stund, og som både er vant med å prestere bra, og som er vant med å ha glede av treninga, og så på en måte blir gleden litt dempet av for eksempel dårlig mat, lite søvn, mye stress. Og så på en måte har man stress og lite søvn og dårlig mat, på en måte legger seg på lokket, og så blir man sånn stresset for at man har ikke den samme gleden som før. Og så føler man at man burde hatt det allikevel, og så blir det sånn evig jag, og bare, fuck it, ikke sant? Det er ikke sikkert det tilfellet for alle, men jeg tror det er for mange, så tror jeg det kan være en case. Det som er greia, sånn som for min del da, det jeg måtte gjøre for å få gleden tilbake av trening, det var rett og slett å senke forventningene til meg selv. I stedet for å tenke at nå skal jeg på trening og få en killerøkt og bare totally nail it, så sa jeg til meg selv at vet du hva, Julie, du kan gå på trening, så kan du gjøre to ting. To sett med knebøy, to sett med pull-ups, og så kan du gå hjem. Og hvis du ikke vil ta pull-ups når du kommer dit, så kan du ta nedtrykk i stedet. Og på en måte, jeg senket forventningene fullstendig, og det gjorde at jeg dro på trening, noen økter så tok jeg bare to sett med knebøy og to med pull-ups, og så gikk jeg hjem. Andre ganger så endte det opp med at jeg tok en hel økt i stedet, og tok enda flere øvelser, fordi jeg kjente på at nå har jeg lyst til å være her, nå er dette her moro. Og da var det mye lettere å på en måte, ja, gjøre det av lyst, og ikke fordi jeg følte at jeg måtte. Det har vært en viktig endring for meg. Generelt sett, hvis du har lite energi til å dra på trening, så kan det ha, mest sannsynlig så sitter det mellom ørene på deg, så lenge du spiser bra. Det vil jeg påstå. Gjør noe med det som skjer mellom her. Senk forventningene til deg selv. Tenk at uansett, hvis jeg bare beveger meg i dag, så er det bra. Det er det som er bra på helsa min. Og da gjør jeg faktisk et tiltak for min egen kropp og mental helse. Og så for det andre også, sørg for at du sover nok. Det kan være du sover mye mindre enn du egentlig tror. Altså, jeg trodde jeg trengte lite søvn, men jeg merket det på ferie at jeg sover hele tiden. Så det er tydelig at jeg trenger egentlig mer søvn enn jeg får hjemme. Så det kan være også veldig greit å få orden på. At du rett og slett kommer deg i seng og får nok søvn. Da vil alt føles mye lettere. Sånn som i perioder hvor jeg sover lite, så kjenner jeg bare det å hente posten. Det er sånn der, å gå innom postkassa fra bilen og opp, liksom, til huset. Det er snakk om 2 meter ekstra å gå. Når man sover lite, så blir alle oppgaver føles så mye tyngre og så mye mer krevende. Få søvnen din i boks. Spis bra. Dette her er helt logisk. Spiser man ingenting, så får du ikke noe energi heller. Åpenbart. Sørg for å gi deg nok mat. Sov mye. Sov så mye du trenger. Og get your mind straight. Finn ut hvorfor har du ikke lyst til å dra på trening? Hvorfor har du ikke lyst til å bevege deg? Det er egentlig ganske sånn basic ting vi er skapt for å kunne bevege oss. Så hvorfor har du egentlig ikke lyst? Er du redd for å prestere dårligere enn du forventer av deg selv? Er du redd for å bli utslitt fortere enn du vil? Hva er det som egentlig foregår? Spør deg selv spørsmål. Hvis det er noen ting som hindrer deg, for eksempel at jeg er redd for å prestere dårligere enn jeg pleide. Men hva kan du egentlig gjøre med det? Det du eneste du kan gjøre er å prestere så godt du kan i dag. Om det er dårligere enn for et år siden, ja vel. Det er sånn det er i dag. Så du må egentlig bare komme deg på trening og gjøre så godt du kan. For det, hva som har vært før, det har ingenting å si. Du er den du er i dag, og du har det du har i dag. Og så hvis du får trent i dag, så er det knallbra. Veldig viktig det. Det du har i dag, det er det du har å tilby i dag. Så ikke prøv å ikke sammenligne deg selv med andre, eller sånn som du var før, eller whatever, eller sånn som du burde vært. For at du er ikke, kanskje du ikke er det i dag. Da må du trene med det utgangspunktet du har. Og så er det prima. Så hvis du flytter med energien, punkt nummer 1, sjekk kostholdet ditt. Sover du nok? 3. Sjekk
Still spørsmål til deg selv, hvorfor har jeg ikke lyst til å trene? Hva skjer oppi her? Eller så det, har du et svar oppi her, som kanskje at jeg føler at jeg ikke, jeg føler at jeg ikke kan, jeg føler at jeg ikke gjør nok, og så videre. Det der et sånt spørsmål som du kan faktisk gi deg selv svar på. Da håper jeg at det hjelper deg å komme deg på trening i dag. Om du bare går 10 minutter på mølla og går hjem igjen, så det faktisk ok det også. For at du har gjort noe. Og så handler det om det at vi må lære oss selv å kjenne, vi må stille spørsmål til oss selv, skjønne hva som foregår mellom ørene her. De her to. Hva slags sirkus det egentlig vi har med å gjøre her? Drit i hva du burde, og hva du føler at du må, og bla bla bla. Senk forventningene helt. Og bare gjør noe. Ok, ha en super uke videre. Subscribe. Hvis du vil se flere videoer, veldig koselig hvis dere vil det. Trykk like hvis du liker videoen. Og så ønsker jeg dere en fantastisk onsdag. Og en amazing uke videre. Ha det bra!